Velkommen til Klimafrokost, som også denne gangen skal foregå som et webinar. Og i dag er temaet grønn ammoniakk. Er det vår neste store klimaløsning? Vi er veldig glad for å ha fått kjempegode innledere her i dag. Vi holder på fra nå av og fram til klokka 10. Og så er det artig at det er langt over 300 som har meldt seg på for å høre og lære og delta om dette temaet i dag. Og dette er jo ikke tema som er veldig ofte oppe. Mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse, og det er Klimastiftelsen som arrangerer dette seminaret i dag, og det er en del av serien Klimafrokost. Og Klimafrokost, det kan vi drive på med i Klimastiftelsen, fordi Kavlefondet er vår økonomiske støttespiller. Og så er det Klimastiftelsen som har det fulle redaktøransvaret. Om få minutter så åpner vi Q&A-fanen, sånn at dere kan sende inn spørsmål, og vi prøver å få tid til en del av de underveis. Og noen innledere vil kanskje også svare kort på spørsmålene i denne chatten etter innlegget sitt. Skulle du måtte laste deg inn på webinaret en gang til, fordi at strømmen går eller andre ting skulle skje, eller lyden er dårlig, så bare gjør det ved å trykke på bildet. Da får du lyden tilbake. Det er lurt å gjøre uansett hvis det blir dårlig kvalitet på bilde og lyd. Så til saken vi skal snakke om i dag. Og som vi vet, raske og store utslippskutt forutsetter at alle sektorer gjør seg uavhengig av fossil energi. Skipsfarten er en sånn sektor, og gjødselproduksjon er en annen. Og Norge har jo lange tradisjoner og bred kompetanse i begge de sektorene, egentlig. Men begge sektorene utgjør egentlig store klimaproblem, fordi det medfører utslipp i aktiviteten deres, og det haster med å få kuttet utslippene i samtlige sektorer, og veien til nullutslipp krever da altså ny teknologi og nye løsninger. Ammoniakk kan være en sånn mulighet. Og grønn ammoniakk, som da er produsert helt uten bruk av fossil energi, kan brukes som drivstoff i skip og i gjødselproduksjonen. Og den som kan mest om dette hos oss, det er min kollega Kjersten Øystese. Hun leder vårt prosjekt for grønn skipsfart, og hun skal nå komme inn i bildet her. Vær så god, Kjersten. Du har jo jobbet med dette temaet i god stund, og kan du si hvorfor grønn ammoniakk kan være en klimaløsning for skipsfarten, og kan du forklare dette med blå og grå og grønn ammoniakk? Det skal jeg gjøre. Først skal jeg begynne her. Dette er en bit av et gammelt barkebrød. Og barkebrød, det var krisemat når det var dårlige avlinger eller det var vanskelig å få tak i korn. Og hungersnød og matmangel, det har jo trua verdens befolkning gjennom historien. Og derfor så var kunstgjødsel en så livsviktig oppfinnelse. Kunstgjødsel har ikke utryddet sultkatastrofer og nød, men det har gjort at det er mulig å produsere mye mer mat til flere mennesker. Og det er jo her til produksjon av gjødsel at ammoniakk i stor grad brukes i dag. Men kanskje har ammoniakk et større potensial. Og grunnen til at jeg sier kanskje, det er fordi at vi har satt et spørsmålstegn ved dagens titel på dette webinaret. Grønn ammoniakk, vår neste store klimaløsning, spørsmålstegn. Og det er to grunner til spørsmålstegnet. For hvis ammoniakk skal bli en viktig klimaløsning, så må produksjonen skje uten utslipp. Den må gå fra grå til grønn. Og hvis ammoniakk skal bli en virkelig stor klimaløsning, så må ammoniakk erstatte fossil energi i andre sektorer. Og skipsfarten er en sånn sektor hvor grønn ammoniakk kan kutte store utslipp. Og det skal vi se litt nærmere på i dag. Men først bare to ord om produksjonen av ammoniakk. Det produseres ca. 180 millioner tonn ammoniakk i verden i dag. Og ammoniakk det består av nitrogen og hydrogen. Og det aller meste av produksjonen det foregår ved at nitrogen det separeres fra luft, mens hydrogen det fremstilles fra fossil energi, i hovedsak fra gass. Og når hydrogen fremstilles fra fossil energi, så slippes det ut store mengder CO2. Og derfor kaller vi det grå ammoniakk. Blå ammoniakk det er akkurat det samme som grå ammoniakk,
Men i stedet for å slippe ut CO2, så fanger man og lagrer CO2-en. Og det er ikke mulig å fange alt, men cirka mellom 85 og 95% det kan fanges. Så har vi grønn ammoniak. Og her produseres hydrogen ved at fornybar energi brukes til å spalte vann til hydrogen og oksygen. Og det har ingen utslipp av CO2. Så sluttproduktet, grå og blå og grønn ammoniak, det er helt likt, men det er produksjonen som er forskjellig. Og det er fullt mulig å produsere grønn ammoniak. Det gjorde vi i Norge tidligere, før gass ble billigere. Men det krever en del strøm. Det trengs ca. 10-12 kWh for å produsere 1 kilo ammoniak. Og det betyr da, som jeg sa, det var 180 millioner tonn som produseres i verden i dag. Så det betyr at det trengs ca. 1800 terawattimer fornybar strøm hvis alt skal produseres grønt. Og hvor mye er 1800 terawattimer? Jo, det er ca. Norges produksjon 10 ganger, pluss litt til. Eller det er ca. 1/4 av all fornybar strøm som produseres i verden i dag. Med fallende priser for sol og vind med store ressurser, så er dette absolutt mulig, og dette er noe vi må gjøre for å få til å kutte utslipp. Og så er spørsmålet, kan da ammoniak spille en rolle? Og har ammoniak et potensial utover matproduksjon? Og kan grønn ammoniak erstatte fossilt drivstoff i skip? I verden i dag så er det ikke et eneste skip som går på ammoniak. Likevel så kommer det stadig flere analyser som peker på at nettopp ammoniak kan være den løsningen som kutter størst utslipp fra skipsfart. Dette her er noen av de siste rapportene som er kommet. Det er blant annet fra Lloyds, fra OMAS, fra DNV GL og fra ETC. Og det som er felles for disse rapportene er grunnen til at ammoniak pekes på som en løsning. Det er blant annet at ammoniak har høyere energitetthet enn andre karbonfrie alternativer. Det betyr at det er mulig å komme lengre på en tank av ammoniak enn for eksempel på en tank, tilsvarende tank med hydrogen. En annen ting er at det er relativt lett å lagre og transportere ammoniak i dag. Det gjør vi allerede. Vi frakter ganske store mengder ammoniak som en vare på skip i dag. Så det er relativt enkelt å håndtere. Og i tillegg så kan også ammoniak produseres helt uten utslipp, så det er en god klimaløsning. Så i sum så kan grønn ammoniak være en av de beste løsningene for å kutte utslipp fra skipsfarten. Men det gjenstår en ting. Det gjenstår å demonstrere at dette faktisk fungerer. Og det arbeidet det er i gang. Viking Energy det kan bli det første supply-skipet i verden som går på grønn ammoniak. Og hvis alt går som det skal, så skal det gå på ammoniak fra 2024. Og Prototech her i Bergen de jobber med å utvikle løsningen som skal brukes ombord på dette skipet. Og jeg var og besøkte Prototech tidligere denne uka, og der skal få høre hvordan det går prosjektet etter neste innlegg. Tusen takk, Kirsten Øystese. Og Kirsten holder jo nå på å lage et notat om grønn ammoniak, og det heter ammoniak kan kutte store utslipp i skipsfarten. Og det publiserer vi på klimastiftelsen.no i løpet av noen få dager. Og alle dere som har meldt dere på her i dag, vi har jo e-postadressen til dere, så vi sender den også til dere når den er klar. Så nevnte Kirsten dette at ting må prøves ut. Jeg kan også nevne i farta at Color Line gjennom dette grønt skipsfartprogram som organiseres av DNV GL nå driver en pilot for å finne ut om det er mulig å få ammoniak, og om det er ønskelig å få ammoniak som drivstoff for skip. Og den driver de sammen med 8-10-12 andre aktører i Norge som har lyst til å se nærmere på dette. Så da gleder vi oss til den piloten kommer i mål. Da skal vi gå videre til neste innleder, og det er Auke Lundt, som da er konsernsjef for Statnett. Så da kan du bare logge deg på. Og Auke Lundt, han er jo også medlem av Energy Transition Commission, som det delvis skal handle om her nå. Og de har satt ned drevet på med noe de kaller såkalt Mission Possible,
som er en serie som trekker fram grønn ammoniakk som en av de virkelig lovende teknologiene for å avkarbonisere de vanskelige sektorene. Men først, Auke Lundt, hva er dette Energy Transition Commission? Det er et samarbeid mellom en rekke både energiselskaper, forskningsinstitusjoner, NGO-er, som har satt seg som mål å finne ut hva som skal til for å nå FNs klimamål 1,5 grads økning mest i 2050. Det er en stor internasjonal forsamling med disse aktørene som har jobbet i 3 år nå og forsøkt å regne seg fram til, med de teknologiene vi ser i dag og mulige nye teknologier, hva som skal til for å komme fram til et, kall det for, en karbonfri verden i 2050. Og der er jo da ammoniakk, eller grønn ammoniakk, sett på med stor interesse, og det er det du skal innlede om nå, Auke Lundt, så vær så god. Tusen takk. Ja, vi var inne på det at The Energy Transition Commission er da en divers sammensatt forsamling med både selskaper, industrier, NGO-er og energiselskaper. Og her ser dere noe av de som er med, og som har jobbet da i vel 3 år sammen for å tegne et bilde, gjøre analyser for å finne ut hva som skal til. What does it take, som det heter på engelsk. Det har blitt produsert en rekke rapporter i denne kommisjonen. Den viktigste kanskje, jeg vil trekke fram to, da den første. Den var litt banebrytende i den forstand at det var der vi gikk inn og forsøkte å finne et svar på hva som skal til for å gjøre altså elektrisitetssektoren CO2-fri. Er det mulig til en overkommelig kostnad? Og det fant vi ut at det var. Prisen på sol og vind hadde falt så mye, og batterier og andre teknologier også, slik at det er mulig faktisk å se for seg en karbonfri elektrisitetssektor. Og da har man huket av en ganske viktig sektor. Og så har vi gått videre og sett på, dersom vi bruker elektrisitet i andre sektorer, hva som skal til der. Og den delen blir belyst i Mission Possible. Og titlen indikerer at vi tror at det er mulig å komme i mål gjennom en omfattende elektrifisering av energisystemet. Og med det har vi egentlig da laget en oppskrift som jeg gjerne vil dele med dere, hvor hovedoverskriften er at en karbonfri kraftsektor, den kan drive energitransformasjon videre. Figuren viser, eller den kan gjerne anvendes på EU sitt utslipp, at en tredjedel av utslippene i EU er innenfor kraftsektor, en tredjedel innenfor industri og bygning, og en tredjedel innenfor transport. Klarer man å fjerne CO2-en fra kraftsektoren, dekarbonisere kraftsektoren, så har man løst en tredjedel, og så er det spørsmålet, klarer vi da ved hjelp av økt elektrifisering i både industribygninger og transportsektoren, og kvitte seg med den kallet for gjenværende CO2-en. Og da er det veldig enkle bildet at du kommer et stykke, men du kommer ikke helt i mål når du gjør det. Så så vi i denne kommisjonen at med fortsatt fallende kostnader på vind og sol, så er det jo en ganske enkel teknologi å konvertere strøm til hydrogen gjennom elektrolyse. Det har man gjort i ganske mange år allerede. Og at hydrogen som energibærer er en bærer som kan brukes til å gå løs på den delen innenfor industri og bygninger, og den delen innenfor transport som ikke er karbonfritt enda når du har elektrifisert. Og her kommer da også ammoniakk inn, for i ammoniakk er jo ikke noe annet enn en bærer av hydrogen, som innlederen tidligere pekte på, det er NH3, så det ligger en god del hydrogen begravet inn i ammoniakk. Og det har litt enklere egenskaper å håndtere og transportere enn hydrogen, og det er en viktig årsak til at man gjerne kan se på ammoniakk som en
en variant av hydrogen som kan gjøre den samme jobben, og det er å gå løs på den gjenværende CO2-en i både transport- og industrisektoren. Det kommisjonen så gjorde, det var å gå inn i detalj i både industri, transport og bygninger, og se hvor klarer vi å drive ut karbon ved hjelp av strøm, og hvor klarer vi ikke det og må ty til noe annet. Og den figuren dere ser her, den viser da at for eksempel i sement, så må man bruke en betydelig omlegge produksjonsprosessen i retning av å bruke hydrogen for å kvitte seg med CO2-en i den prosessen. Et kanskje litt mer kjent eksempel, også kjent i Norden, det er jo stål. I dag brukes det kull for å redusere utslippene, redusere som et reduksjonsmiddel i stålproduksjonsprosessen, og det selvfølgelig fører til CO2-utslipp. Det kan erstattes med hydrogen, og da kan man lage såkalt grønt stål. Her jobbes det veldig hardt hos våre naboer i Sverige, hvor Vattenfall og LKAB og SSAB utvikler en pilot som skal stå ferdig i 2025, som skal produsere store mengder med grønt stål, hvor man da bruker hydrogen produsert ved hjelp av vind og sol, mest vind og land kanskje der oppe. Så det er noen eksempler innenfor industrien, hvor man erstatter da, eller endrer produksjonsprosessene ved hjelp av å bringe inn hydrogen for å redusere CO2-utslippene. Og så til dagens tema da, det er da hva med ammoniakk? Og kommisjonen har gått inn i dybden på alle mulige alternativer. Hva kan vi gjøre innenfor shipping for å få ut CO2-en? Og her brukes det jo diverse tunge fyringsoljer i veldig stor grad. Og hvordan kan man adressere det ved hjelp av at det faktum at vi over tid vil kunne ha tilgang på betydelig mengde med rimelig kraft. Så ser dere at gjør man det i shippingsektoren, så trenger man 130 millioner tonn hydrogen for å kunne produsere nok ammoniak, som da kom gjennom denne analysen fram som det mest lovende alternativet innenfor shipping. Ikke minst, som innlederen tidligere sa, på grunn av energitettheten. Det er tettere enn faktisk hydrogen, både flytende og trykkhydrogen. Det er forholdsvis lett å transportere og lagre, og det er viktige egenskaper når du skal drive et skip. Så her pekte kommisjonen da for 2 år siden, tenker jeg, på ammoniak som en lovende løsning innenfor shipping, men det er selvfølgelig ammoniak basert på at det er fremstilt ved hjelp av fornybar energi, slik at det er grønn ammoniak. Så har Statnett på sin kant sett på muligheten for å gjøre Norge karbonfri, hvis vi kan kalle det. Og brukt noe av oppskriften til ETC, altså kjør rund bøyt med elektrifisering, dekarbonisering av kraftsektoren, og bruk kraften inn i de gjenværende sektorene. Norge har et veldig godt utgangspunkt. Vi har allerede en karbonfri kraftsektor, så i den figuren som dere ser nå, så ser du at Norge ligger lengst til høyre, fordi vi har allerede en grønn elektrisitetssektor, og så har vi en høy grad av elektrifisering. Vi har allerede greid å elektrifisere 50% av energiforbruket i Norge. Og så er spørsmålet hva som skal til for å komme opp på 100% elektrifisering, for det skal da gjennom denne oppskriften, så lenge kraftproduksjonen er grønn, føre til at utslippene går ned mot null. Så det er Norges utgangspunkt i den videre omstillingen av energisystemet. Så gjorde vi en analyse av hva det betyr dette så tallmessig, hvis vi går den veien, og så ser dere at i 2017 så er ca. halvparten av det norske energiforbruket dekkes av elektrisitet, som da er uten utslipp, og den andre halvparten dekkes av fossile brensler. Hvis vi da følger oppskriften til ETC, som går ut på å elektrifisere så mye du kan,
så kalte vi det for omfattende elektrifisering, og da ser dere at vi bruker vesentlig mer elektrisitet, altså ca. 40 terawatt mer, og klarer å halvere CO2-utslippene i Norge ved hjelp av det. Og i tillegg reduserer vi jo energiforbruket. Og det ikke så rart, fordi elektrisitet en langt mer effektiv energibærer enn fossile brensler. Det har en langt bedre virkningsgrad når man anvender det. Alle kjenner jo til eksempel biler. En bil utnytter kanskje 20-25% av energien i bensin, mens en elektrisk bil utnytter det meste. Så gikk man også videre til det siste skrittet, hvordan skal vi komme ned til null? Og der kommer hydrogen inn i bildet, som kan bidra til at vi når siste etappen og blir utslippsfri i 2050, gitt at vi omstiller da energisystemet i den retningen. Og da avslutningsvis, for Norges del, siden vi snakker om ammoniakk i Norge, som dere så fra figuren, samlede utslippene innenfor shipping i Norge kanskje 5 millioner tonn, så det en betydelig del. Hvordan skal vi greie å kvitte oss med dem? Ja, da tenker jeg at oppskriften er veldig mye likt som ETC sa. Det er bygg ut enda mer fornybar. Kostnadene er så lave nå, det er mulig. Sørg for en sterk, en robust karbonpris. Og innlederen nevnte det at i dag produseres jo hydrogen ammoniakk ved hjelp av naturgass og slipper ut CO2. Så den kostnaden må bæres av de gamle teknologiene. Og så bør vi selvfølgelig få en aktivitet her som er stimulert av at kunder ønsker å ha grønt drivstoff. Det må komme fram redere brukere av shippingtjenester som insisterer på at de løsningene som brukes er faktisk grønne. Så krevende kunder er kanskje det neste vi trenger. Så det var ammoniakk i Norge i et nøtteskall. Dette er jo egentlig veldig, veldig oppløftende, egentlig. Fordi at det er mye positivitet rundt dette med at man trenger mye mindre energi, og at det faktisk er mulig å få dette til. Så spørsmålet er jo, man har jo erfart nå, Auke Lund, de siste ukene, at det er tydelig at Norge ikke har hatt noen strategi for hvordan man kan erstatte verdiskapingen i oljesektoren med andre ting. Hvordan kan hydrogenproduksjon og grønn ammoniakk og grønn skipsfart også, som en følge av det, hva skal man ha av infrastruktur for å få dette på plass i Norge, sånn at det betyr noe også her? Ja, jeg tenker jo perspektivene er jo hvis dette holder vann, da. Og jeg tror det gjør det. Nå er det internasjonalt stadig flere aktører som engasjerer seg i dette spørsmålet. Senest i Japan har man utviklet et konsortium som skal utvikle ammoniakkdrevne skip. Et selskap som Maersk, som er en svær 20% verdensandel i transport på containerskip, sier at de skal halvere og etter hvert gå ned i null utslipp, og peker også på ammoniakk som en løsning. Så det skjer ganske mye der ute. Og da tenker jeg at den muligheten, Norge er jo en shippingnasjon, den muligheten bør vi også ta inn i det norske andedammet og se hva som skal til i Norge, kanskje først på nasjonalt interntransport i Norge, og hvor myndighetene kan stille krav om løsninger, slik at ting kommer i gang. Og etter hvert så kan dette selvfølgelig også gjennom at Norge er så stor innenfor internasjonal shipping, få ringvirkninger i de løsninger som velges internasjonalt. Så det å stille krav, det er et stikkord her? Ja, altså jeg nevnte det jo, krevende kunder. Det kan jo både være myndigheter som insisterer på at innen et bestemt år så må løsningene være grønn. Men det kan også gjerne være, hvis du tenker litt rundt Maersk, da, som er et gigantisk containerskipsselskap. Det kan jo hende at Maersk gjør dette her, for de tror at om noen år vil de kundene som bruker Maersk til å frakte ting fram og tilbake, at de kundene vil insistere på at det er ikke noe utslipp knyttet til transporten av de varer de selger til sine kunder. Så det er en veldig, jeg tror en litt undervurdert drivkraft her, at dersom kundene insisterer på grønne løsninger, så må jo leverandørene omstille seg. Og noen er på allerede, jamfør Maersk. Et annet eksempel som jeg liker å bruke er jo Apple, som
produserer jo iPads og iPhones, og Apple har engasjert seg i produksjon av grønt aluminium. Aluminiumsproduksjon i dag slipper også ut betydelig mengde CO2, men det finnes teknologier hvor dette kan byttes ut. Og Apple har gått inn der for å være med på å utvikle dette. Og hvorfor gjør de det? Jeg tror det så enkelt som at de tror at om 5-6 år så vil kunden insistere på at disse iPadene skal faktisk være fremstilt ved hjelp av grønt aluminium. Og det litt sånn morsomme, siden vi nå ender slutten på dette lille innlegget, er at den alliansen som jobber med dette blir joinet av Nespresso, av alle. Og de vil også gjerne ha tilgang på grønt aluminium. Og hvorfor det? Ja, det er bare å ta en titt på den kapselen du putter inn i denne maskinen din. Den er laget aluminium, og jeg antar at også Nestlé, som er Nespresso, tror at om noen år så vil kunden kreve at de produktene de bruker er grønne. Så jeg har en stor tro på at det ligger en enorm dynamikk begravet i at kundene etter hvert vil insistere på grønne løsninger, og det forplanter seg bakover i verdikjeden. Så den som eier frakten og skal ha frakta noe på et skip, kan jo da enten stille opp med krav om at det skal gå på ammoniakk eller hydrogen, eller også si at man er villig til å inngå lange kontrakter, da, sånn at de som eier skipene har mulighet til å foreta en ombygging. Men du, det var et spørsmål her fra en av de som er med, som hører og ser her. Brukes ammoniakk direkte i skipsmotoren? Du, det gjør det ikke per i dag ennå, men det jeg har lest meg litt opp på det. Man har jo konvertert en del av shippingsmotorer til å kunne bruke LPG eller LNG. Så det er faktisk en del skip som gjør det allerede. Og det har blitt meg fortalt at konverteringen videre til ammoniakk er ikke veldig krevende. Det er faktisk mulig med forholdsvis enkle grep å konvertere eksisterende skip da, som har denne muligheten til å brenne LNG eller LPG til å gå over på ammoniakk. Og det er, tenker jeg, et kjempespennende konsept her. Vi trenger ikke en helt ny infrastruktur. Det finnes, som innlederne tidligere også nevnte, det finnes en eksisterende infrastruktur rundt ammoniakk globalt allerede. Det transporterer seg sikkert 100 millioner tonn hvert eneste år. Så vi har erfaring med dette, og så finnes det skip som kanskje allerede ved noen mindre inngrep kan konverteres til å bruke ammoniakk i stedet for bunkersolje. Og da har vi en kickstart-mulighet som gjør at dette kan faktisk gå litt fortere enn man tror. Det er jo veldig deilig å høre akkurat det, for man får jo når man jobber med klimaspørsmål, så får man ofte følelsen av at ting går veldig sent. Så hvis noe kan gå fort, så er det tipp-topp. Men det var et spørsmål til fra en som ser på her. Kanskje litt vanskelig spørsmål, står det. Hvorfor har man satt i gang prosjekter med hydrogen, dersom ammoniakk er mer praktisk og kanskje mer lønnsomt? Jo, det er et spennende spørsmål. I noen applikasjoner som jeg viste innenfor industrien, hvis skal det gjøre stålproduksjon CO2-fri, så må det skifte ut kulle som de bruker i dag, som et reduksjonsmiddel, med hydrogen. Mm. Så der går veien videre via hydrogen. Og det er flere eksempler i den listen fra ETC, hvor hydrogen er faktisk løsningen for å kvitte seg med CO2 i industrielle prosesser. Når det gjelder transport, så er hydrogen litt klumpsete, for å si det sånn. Å lagre det, du trenger å kjøre det ned til veldig lav temperatur, eller transportere det med veldig høyt trykk. Og det gjør det egentlig litt uegnet å ha det ombord på skip. Det tar mye plass, og det krever veldig mye utstyr, og det er rett og slett komplisert, kostnadsdrivende også. Og da kaller det for konvertere hydrogen til ammoniakk. Ammoniakk er jo, som dere så på denne kjemiske formelen, det er jo NH3. Så ammoniakken er jo en bærer av hydrogen. Men den kjemiske forbindelsen har langt lettere egenskaper som gjør at det er lettere å håndtere. Altså, transporten er mye enklere, trenger langt lavere trykk, det tar mindre plass, og det er viktige ting når man snakker om skip som skal seile flere 10 000 meier.
Tusen takk skal du ha. Vi kunne jo hørt med deg en hel time, så det får vi bare prøve å få til en annen gang. Så takk skal du ha. Ikke lunt, og vi kommer, ja, tipptopp. Supert. Da skal vi over på neste, og det er Kjalve Svensson. Og for Viking Energy kan bli verdens første supply ship som går på grønn ammoniakk. Det er et stort konsortium som deltar i dette prosjektet, som noen av dere kanskje har lest om i avisene. Og det er blant annet Eidesvik som eier fartøyet, og så er det Equinor, Prototech AS, Wärtsilä og NCE Maritim Cleantech blant noen. Og det er Prototech her i Bergen som utvikler dette brenselcellesystemet, som da er nøkkelbrikker som må på plass for at fartøyet skal kunne gå på ammoniak. Og min kollega Kjersten Øystese, som dere hørte fra litt siden, hun besøkte Prototech denne uka for å få en status for prosjektet fra prosjektlederen der og forsker Kjalve Svensson. Ingen skip i verden i dag går på ammoniakk. Likevel er det mange analyser som nå peker på at ammoniakk kan være det beste klimavennlige alternativet til fossilt drivstoff. Hvorfor det? Jeg tenker det at det viktigste som de som opererer skipene må tenke på, er å fjerne alle utslipp fra skipene. Det er det de kan ha kontroll over, og da må man få frem nullutslippsenergibærere. Da har man i prinsippet noen få valg. Batterier, ren batteridrift kan dekke en veldig liten del av det, på sånne type ferger som går fra A til B over korte avstander. Flytende hydrogen, eller hydrogen generelt, kan dekke noe, men også avhengig av å bygge ut infrastruktur og så videre. Så har du ammoniakk som har litt høyere energitetthet og kan ha potensiale for å dekke også de mer energikrevende type fartøyene som deep sea eller de skal gå over Stillehavet for eksempel. Derfor tror jeg som en løsning så kan det dekke veldig mange typer skip, også de mest energikrevende, de som i dag sitter med størst utslipp. Så ammoniakk pekes på som en mulig løsning som kan spille en stor rolle i skipsfarten. Men hva er negativt ved å bruke ammoniakk? Det er sikkerhetsmessig, så er det jo det at et giftig stoff som er den største utfordringen, som krever at man må designe systemet ditt sånn at man håndterer det på en god måte. Og det tror jeg absolutt er gjennomførbart. Og det, man har jo ekspertise i Norge absolutt på dette, og dette klarer man å håndtere. Og så må man bygge skipene sånn at man tar hensyn til ja, den plassen jeg vil kreve å lagre ammoniakken ombord. Jeg tror også det er også håndterbart. Den største barrieren, i hvert fall med tempo på utvikling av disse løsningene, går på drivstoffsiden, produksjon av grønt ammoniakk, og skal gjøre det tilgjengelig i verden over. Men der er man kommet et godt stykke i forhold til andre typer drivstoff, i og med at ammoniakk er en vare som i dag er i tradisjonell handel verden over, og ulike særlig havnenære områder. I dag jobbes det jo mye med å utvikle også hydrogenskip, i tillegg til at ammoniakket kommer opp som et nytt alternativ. Hva er forskjellen på å bruke hydrogen og å bruke ammoniakket i skipsfart? Ja, altså, jeg får si det først. Jeg tror man trenger både hydrogen og ammoniakk, og vi jobber med begge deler, selv om vi ikke leverer løsninger i en ren hydrogen. Den største forskjellen går på, særlig på energitetthet. Man har omtrent 50% høyere energitetthet med ammoniakk, altså man kommer 50% lenger med drivstoff alene. I tillegg så har man gjerne en høyere virkningsgrad med disse typer løsningene, som gjør at ja, vi ser som grovt regnet at det er dobbelt rekkevidde for samme type volym. Og det er klart at det har noe å si med fartet som lever av å frakte ting og plasse en nøkkelegenskap. Andre forskjeller er selvfølgelig at hydrogen lagres på, flytende hydrogen lagres på minus 253 grader, mens ammoniakk er gjerne ja, ned til minus 33 grader hvis det er på atmosfærisk trykk. Da. Så det er en del ting som er enklere, men det er litt annerledes drivstoff. Og, ja, det begge deler er løsbart, men jeg tror at ammoniakk har et veldig stort potensial. Hva er det som er utfordringen i Eidesvik-prosjektet for sånn som dere ser det? Det er klart at vi tar store steg som teknologiutviklingsmessig. Vi skal altså begynne på en måte på labnivå, og man må bygge opp erfaring
med å håndtere ammoniak og operere med ammoniak, slik at det er klart at det ting skal gjøre som man skal skalere en teknologi på ganske kort tid. Det er klart at det er ikke beint frem, og jeg tror ikke alle kan gjøre det. Så har man andre sider ved prosjektet som man er nødt til å løse. Det er godkjenningsløpet, som man har veldig god dialog med Sjøfartsdirektoratet og klasseselskap. Bunkringssystem må på en måte utvikles. Og så har man Yara, da, som også jobber med produksjon av grønn ammoniakk til dette prosjektet. Men også at man da bygger opp disse verdikjedene. En nøkkelaspekt som må løses, da, som man har planer for å løse i prosjektet. Er du redd for at noe av deres del i prosjektet, altså det å få brenselceller til å fungere, er det noe av det som du frykter kan gå feil? Altså, med teknologiutvikling så er det alltid risiko involvert, og vi er ikke garantert at alt skal fungere akkurat som planlagt. Så det er selvfølgelig et spenningsmoment som vi følger, men jeg velger å se på det som at det i alle fall er mulig å få dette til. Det skal være mulig, og det har teoretisk sett veldig stort potensial. Og jeg tenker på det sånn at det ville være en synd å ikke forsøke. Målet er jo at Viking Energy skal flyte på ammoniak fra 2024. Hvordan er dere i rute i forhold til det som skal løses for å nå den tidsfristen? Ja, vi er relativt godt i rute. Nå har det vært selvfølgelig en litt spesiell situasjon med dette korona. Det har liksom vært begrensninger her inne på labben om hvor mange personer som kan drive og bygge opp. Men vi har hatt aktiviteter gjennom hele perioden og vært i henhold til de retningslinjene fra FHI, som det så fint heter. Og har hatt god fremdrift, og nå får vi de første resultatene på ammoniak nå frem mot sommeren og kort tid etter sommeren. Så vi er i henhold til den planen som ligger i prosjektplanen som ligger i prosjektet. Dette er jo et av de første prosjektene hvor man jobber med ammoniak i skipsfart. Mm. Hvor stor interesse er det for dette? Det er veldig høy interesse. Vi blir kontaktet av ulike skipsredere, og også andre applikasjoner som ser på dette. Og både med ammoniakk og andre typer drivstoff, så er det mye som skjer. Og jeg tror det at hadde vi hatt klart dette produktet i dag, så ville vi ha solgt veldig mye av det. Så nei, uten tvil, altså det er noe med at skipsfarten er nødt til å løse problem, og de har ingen løsning på det per i dag. Og det er en veldig stor drivkraft. Det er sånn at man snakker om IMO-mål frem mot 2050 og Parisavtalen og så videre på lang sikt. Men for skip som har levetid på 30-40 år, så betyr det at de er nødt til å ta noen tekniske veivalg på veldig kort sikt. Og det har de skjønt, altså. Så man er veldig rundt seg om å finne de gode tekniske løsningene. Hvis dere lykkes med Viking Energy-prosjektet, hvor stort potensial ser du for ammoniak som en klimaløsning i skipsfarten? Jeg ser det på som et veldig stort potensial. Altså. Det er, som teknisk og sikkerhetsmessig så er det vel det som kanskje peker seg ut som den nullutslippsløsningen, særlig for deep sea, som klarer å dekke veldig mye da, og klarer å redusere de store utslippsmengdene fra skipsfarten. Tusen takk til Kjalve Svendsen, forsker ved CMR Prototech, som stilte opp i intervju med min kollega Kirsten Øystese. Og Kjalve Svendsen nevnte at skipsfarten har klimaproblem som må løses, og det har også landbruket når det gjelder gjødsel, blant annet. Og han nevnte også Yara. Og Rob Stevens fra Yara, du skal være med oss fra Oslo nå. Yara, som en stor ammoniakkprodusent, ser på mulighetene for å gå fra grå til grønn ammoniakk. Hvilke muligheter og hvilke barrierer byr dette på, og hvordan vurderer Yara grå, blå og grønn ammoniakk, og hvor er potensialet for produksjonen best? Hvem er kundene, og hvor finner man de? Det skal du innlede om, Rob Stevens. Du er vicepresident for Ammonia, Energy and Shipping Fuel i Yara. Vær så god. Hei, god morgen.
Jeg tar presentasjonen videre på engelsk. Men som sagt er det vi gjør som jobber på grønt ammoniakk, men også ikke utelukke andre løsninger til å få en utslippsfri ammoniakk. In Yara, as indicated, we started in 1905 in Norway based upon hydropower and green fertilizer production. 1927 onwards, we moved to the current ammonia process based upon the Haber-Bosch process instead of the Birkeland Eide on direct nitrate. And the reason for that was that indeed hydrogen production and then the Haber-Bosch process was more energy efficient than the Birkeland Eide process. So from 27 to 1991, we actually have been producing green ammonia in Norway. The last 15 years, when we moved from 91 to gas-based ammonia production, we still managed to reduce from that baseline to reduce our greenhouse gas emissions by half last 15 years. We've been setting targets now towards 2025 to take another 10%, and we have the ambition to become climate neutral in our full value chain by 2050. In order to achieve that, I think a few of the things and a few of the Q&As I saw coming by is that in principle we state, and that's also what we've been demonstrating until 1991, that we are working with proven technologies. So the alkaline electrolysis to produce green hydrogen, the Haber-Bosch process to produce ammonia, as well as hydropower, but mainly solar and wind are currently proven technologies. The challenge will be to combine the intermittency of solar and wind power with the electrolyzers and the Haber-Bosch process. So real full answers on flexible operation to produce ammonia, these have not been answered. But this automatically indicates that because of the renewable energy intermittency, there is a gap to be closed, a gap somewhat on technology, as well as a gap on the additional cost which will come with that. In order to be able to close the gaps, we work on different subjects. It's on fossil-free fertilizer together with Swedish farmers corporation Landmannen, to really see whether the food value chain can be become fossil-free, which then green fertilizer takes a small but still significant part in that value chain. We work towards technology and business models. So in Australia, we work together with ENGIE on solar hydrogen and solar ammonia, and linked to the technology on the sun doesn't always shine, as well as finding then green customers is linked to a new business model. If we look to the business models and technology, we worked in the Netherlands together with Dutch TSO GasUnie, and we're taking their lower carbon hydrogen from industrial symbiosis. But the technology part, and that was that GasUnie now has proven that an old gas pipeline can be converted to hydrogen. And that has been the first step for Dutch GasUnie to move towards into the roadmap on a hydrogen grid in the Netherlands by 2030. On technology itself, it is known that in Porsgrunn, and our site, we work towards together with Nel electrolyzers on their next generation alkaline electrolyzers. But we also work with a startup company in the Netherlands, which is a hybrid battery and electrolyzer, and that could solve the intermittency for our ammonia reactor. And that battleizer is expected to be demonstrated on very small scale at the Vattenfall power plant later this year.
with the Institute for Sustainable Process Technology and a large consortium of industry, we're looking into how a 1 gigawatt electrolyzer plant can be designed and the ins and outs on that, on how to make that competitive. If we then move to ammonia as an energy carrier, as a hydrogen carrier, or as a shipping fuel, we are associated in Ammonia Energy Association. We try to see on how we can bring the world together in how that can work. And as indicated earlier, we're part of the Ship FC project with CMA Prototech and Eidesvik. The steps on how to move towards decarbonized ammonia is the first steps, which we're exploring in both in Porsgrunn as well as in Australia, is to add decarbonized hydrogen. Both in Porsgrunn as well as in Australia, it's then green hydrogen to be mixed in. When we mix that in, we can up to a maximum of 10% decarbonize our ammonia. If we then would move to larger scale, we need to start investing in an air separation unit to generate the nitrogen. And these steps then lead to increasing volumes of decarbonized or green hydrogen. Looking towards a future where we can have a full green or decarbonized ammonia plant. Although we are focusing ourselves on the development towards green ammonia, we do not exclude blue, and that can either be done to capture some of the CO2 coming from our ammonia plants, but it also can be if we would be fed by hydrogen in a pipeline, which is where carbon capture happened at a source, so that we would run our ammonia plant on hydrogen through pipeline only. And that's actually what we, as indicated, we're doing in the Netherlands with a small volume, but we have a plant in Texas which is entirely run on hydrogen. It's not carbon neutral, but it's slightly lower carbon than if we would build a steam methane reformer ourselves. We then move to the uses of ammonia. As indicated, currently the use of ammonia is 180 million tons, with the majority linked to fertilizer. In the graphs you see here, they are dated. We made this in 2018-2019, where we indicated that the ammonia production demand could double. So on top of the 180 million tons now, another 200 million tons. Distributed on ammonia as to be used in power generation, ammonia to be used as energy carrier for storage and use in, for example, high heat energy, and then the majority of that as marine fuel. The volumes indicated here were based on at that time the DVGL report indicating that 25% of the shipping fuel could be ammonia. If you look to the green arrow, it's now based upon the Getting to Zero Coalition numbers, we'll talk about more than 600 million tons of ammonia for shipping fuel only. For Yara, we're looking into this because we are one of the largest ammonia producers. We are the largest in ammonia trade. We do have our infrastructure, and ammonia, green ammonia as a shipping fuel can go hand in hand with green ammonia as a raw material for our fertilizers. So in principle, we're then also positioned to assist in shipping projects on the safe handling of ammonia, because that's the practice we have been doing in principle since we have been established. It's not a given ammonia as a shipping fuel because there are barriers. If these volumes for shipping fuel are going to be that large, an infrastructure is needed.
but as indicated, the starting point currently in the world is decent, with already 20 million tons of ammonia being traded globally, so stored and shipped. If you look to the fuel costs, if a new carbon-free fuel is being compared with the current fuels, of course there is a gap, and that gap has to be closed. It has to be closed by lowering the cost of production, and it can be that it has to be closed by indeed the CO2 pricing on in industry and as fuel. The safety perception, I name it perception, is an activity. Okay, it's not an activity. It's what we have to work on to prove safe demonstrations. In principle, the design of plants, design of tanks, the design of our ammonia carriers is something that is also a starting point. Regulatory, ammonia is not recognized as a shipping fuel yet, but we can learn from methanol being a shipping fuel, which also was not recognized. And then with respect to technologies, we heard on CMR Prototech working on a fuel cell, and the engine makers are also looking into the combustion engines. So in principle, we believe that the future will be different, and that ammonia, green ammonia as a shipping fuel, can play a role in that. Thank you very much, Rob Stevens. Just one question. It's how poison is ammonia compared to other, for instance, gasoline? If you look to the gasolines, although I'm not really into the facts there, but the hydrocarbons in certain cases have their hydrocarbon risks, and depending on how clean they are, once in a while they catch rise of how to say it? It's a hydrocarbon which can pose some risk on the body. On ammonia, that's what I know, is that ammonia can be toxic and burns your lungs in high quantities. The beauty of ammonia is that you already smell it at 5 ppm, so that you have an early warning system. Whereas in the use of natural gas, you have to add something that you can smell in order to get an early warning. So there are some advantages on the early warning system from ammonia. But we are running our ammonia plants where you do not smell ammonia. So I'm sure that we can design the further systems towards shipping fuel as well. Thank you very much, and welcome back to us, maybe in the autumn. Vi skal gå rett videre, for nå begynner tiden å gå fort her, og vi har gode innledere igjen, og nå det Ulf Erikstad som skal være med fra Statkraft. Kan du logge deg på? Du var jo også med i går og på denne hydrogenkonferansen, så du er rett og slett en god ambassadør for både hydrogen og ammoniak. Og de siste ukenes dragkamp som jeg var innom før i denne sendingen, var jo det at den har vist at oljenæringens rammevilkår stadig er under debatt, men den har også vist at man ikke har så mye nytt å tilby leverandørindustrien i Norge når det gjelder hva de skal levere til. Og det ligger ingen store planer i pipeline som gjør at man kan si at nå er det på tide å gå over dit. Men kanskje ammoniak kan være noe som kan gi fremtidig næringsvirksomhet og fremtidig verdiskaping og fremtidige arbeidsplasser. At den har potensialet til det også i Norge, når olje er sakte men sikkert får mindre betydning for norsk økonomi og verdiskaping. Så det skal du si litt om, Ulf Eriksen. Du er leder av det som kalles enheten hydrogen i Statkrafts forretningsområde Vind og Solkraft Europa. Vær så god. Hallo. Her var det ute. Ja, men det var jo veldig hyggelig. Hallo, kan du høre? Jo, takk. Jeg hører dere. Nå kan jeg se det. Så det er jo veldig hyggelig at jeg ble så glad for å se deg nå. Veldig hyggelig. Det er ikke noe gøy å ha webinar, altså hverken se eller høre, det kan vi ikke ha noe av. Men nå skal du simpelthen snakke om grønn ammoniakk.
det er litt tystelig å ikke se og høre når man er på webinar, men du skal snakke om grønn ammoniak, ny fornybar industri i Norge. Ja. Og du er altså Ulf Eriksen, og du jobber i Statkraft i det som kalles enheten for hydrogen i forretningsområdet Vind og solkraft Europa. Vær så god. Yes. Tusen takk skal du ha. Så jeg hørte deg hele tiden, men det var svart, så det var nok noen nettproblemer her. Yes, grønn ammoniak, ny fornybar industri i Norge. Hører dere meg nå, eller? Absolutt. Hører dere meg, Nes? Veldig bra. Supert. Jeg tror utgangspunktet, altså de som var på hydrogenkonferansen i går, vil kanskje kjenne igjen starten her. Og en del av temaene har vært litt berørt allerede, men jeg tror jeg kan utdype litt rundt det, og ikke minst rundt økonomien som du var litt inne på. Så utgangspunktet for denne diskusjonen kan man mye se ut av den sliden som jeg har lagt på nå. Det har vært nevnt i dag allerede at den internasjonale sjøfartsorganisasjonen i FN har satt et mål for å redusere klimautslippene fra shipping. Og det målet er satt på 50% reduksjon fra 2008 til 2050. Og det er et bindende mål, og det gjør at dette er noe man må forholde seg til. Og det som er litt interessant er å tenke på hva slags implikasjoner har det. Dere kan se på grafen her, altså vi skal ned på et nivå fra 940 til 470 millioner tonn CO2-utslipp. Og hvis dere tenker dere at skipsflåten beholdes i akkurat samme størrelse i 2050 som den har i dag, ja, da er det, vi har kommet litt på vei, men det må reduseres med 45% til. Og det kan man gjøre ved flere forskjellige typer tiltak, og jeg skal komme litt inn på det. Det har vært nevnt som spørsmål også har jeg sett i løpet av sendingen. Men hvis du da gjør alle de tiltakene, hvis du da ser for deg at det skal være en økning i skipsfarten, og det utfallsrommet som dere ser i den grå delen av figuren til høyre her, det illustrerer at man ser for seg en vekst i skipsfarten, en vekst i internasjonal transport. Da må all den veksten tas av nullutslipp hvis du får redusert 50% på den eksisterende flåten. Så utslippsreduksjonsmålet her er så krevende at man er nødt til å ha nullutslippsfartøy. Og det setter jo, som en av de andre innlederne var inne på, krav og premiss for hvordan man gjør ting allerede i dag, siden det er lang investeringshorisont i denne bransjen. Og det er de internasjonale målene som vi skal forholde oss til. Og så var det jo veldig gledelig å se i forrige uke at Rederiforbundet var ute og hadde enda mer ambisiøse målsettinger. Så de har satt mål om at norsk skipsfart skal redusere utslippene med 50% allerede innen 2030. Og hvis vi har en 30 års livssyklus på en båt, give or take, så betyr det at 2/3 av den flåten som er på vannet i 2030 allerede er på vannet i dag. Så med 33% ny flåte så skal vi redusere utslippene med 50%. Og så er det klart den flåten som kommer ny nå de neste 10 årene erstatter sannsynligvis den mest forurensende delen av den gamle flåten. Men likevel, det målet her er så ambisiøst at man er nødt til å komme i gang med nullutslippsfartøy. Og det er nesten sånn at det meste av det som bygges utover på 20-tallet bør være nullutslippsfartøy. Og det kan man like gjerne begynne med, for hvis dere ser på mål nummer 2 der, så er målsetningen fra Rederiforbundet at det skal bare bygges, eller brukes, tas i bruk zero emission eller nullutslippsfartøy fra 2030. Så nullutslippsfartøy blir veldig viktig for å nå disse målsetningene og disse kravene som stilles da av internasjonalt og av den nasjonale bransjeorganisasjonen gjør at man er nødt til å ta action nå. Så det er en kraftig driver for å få dette til å skje. For ellers er det klart at til syvende og sist så har det vært kostnader, og kostnader vil være viktige her også. Det kommer jeg tilbake igjen til slutten av foredraget. Hvilke løsninger kan vi se for oss for å møte den utfordringen som vi ser nå? Og på denne sliden har jeg tatt inn noen av de lav- eller nullutslippsalternativene vi har. Og det har vært nevnt tidligere i dag, batterier, hydrogen, enten i form av flytende eller komprimert. Man har biodrivstoff, biofuel og LNG, som har mer til felles med tradisjonelle skip og skipsmotorer. Man har grønt metanol og grønn ammoniakk. Og av disse løsningene så er det kun batterier, hydrogen og ammoniakk som er nullutslipp, forutsatt at
kraften som går in I dette produsert med fornybar kraft. Så vi går litt mer nå detaljerte verks I forhold til altså, hvilke requirements eller hvilke forutsetninger, hvilke krav som stilles til drivstoff for skip, for da å prøve å sortere hvordan disse da kan løse klimautfordringen og de målsettingene som vi nettopp snakket om. Og hvis vi da begynner med CO2, som jo den sterke drivkraften her, som grunnen til at vi gjør dette store skiftet som utløser det, og hvilke av disse løsningene kan gi CO2-reduksjoner, alle kan gjøre det, men det som I alle fall klart at LNG som løsning, som blitt introdusert og som man har startet et arbeid på, det ikke tilstrekkelig. Det vil kunne hjelpe til, men det gir ikke nok utslippsreduksjoner til å kunne nå de målene som vi har satt her. Så man kan ikke satse på LNG som løsningen som skal løse dette problemet for oss. Man kan ha LNG som en del av det, men det vil ikke løse dette her. CO2-utslippsreduksjoner blir for små, særlig hvis du ser fra, holdt på å si, vugge til grav. Og så det punkt nummer to her. Hvis du skal ha en løsning på problemet, så må du ha... Du nødt til å ha med deg nok energi til den oppgaven du skal utføre. Så energitetthet et viktig poeng som har vært nevnt av flere foredragsholdere. Og der det jo sånn at batterier jo en veldig ideell løsning når den kan brukes, fordi du får utnyttet veldig mye av energien som du putter inn, kan brukes direkte. Så har du noen andre kostnader og så videre, men batterier vil kunne være gode løsninger på ruter og ikke alt for tung last, holdt jeg på å si, så fergeruter og så videre, så batterier velegnet løsninger. Skal du stykke lenger, da må du finne en annen løsning for å få med deg nok energi, og da kan komprimert hydrogen være en av løsningene. Komprimert hydrogen også begrensninger på tetthet, så vi kommer tilbake igjen til det, hvilke av løsningene som da peker seg ut. Men litt av grunnen til at både komprimert og batterier kan være løsninger, at ikke ammoniak skal løse alt. Det jo at det andre ting vi tar hensyn til, blant annet økonomi. Og det jo vesentlig rimeligere å fremstille komprimert hydrogen enn å fremstille ammoniak. Så det kommer vi tilbake igjen til. Og så det ressurstilgjengeligheten. En av løsningene, biodrivstoff, definitivt, den klimanøytral. Den kan hjelpe oss et stykke på vei, men der vil bio, altså der har vi rett og slett ikke nok ressurser, så man kan ikke løse hele problemet med biofuel. Det ikke nok trevirke I verden til å gjøre det. Dessuten kan den også anvendes til ganske mye, altså bioressursen kan anvendes til andre ting. Gjør det basert på grønn kraft? Ja, det krever veldig mye grønn kraft, som dere snakket om innledningsvis, så vil det kreve kanskje en fjerdedel av det som produseres av grønn kraft I verden I dag. Bare for å løse dette ene problemet, og vi skal jo, det mye som skal elektrifiseres først, som Hauke Lundt var inne på. Men det jo nok fornybar energi I verden. Så det mer det å få satt opp nok vindmøller og sol og sånn til å fange den, og så lagre den etter hvert. Så, men ressurstilgangen kan da være en utfordring for biofuels. Og så det sikkerhetsaspekter, og der det vel... Grovt sett sånn at hvis vi nå begynner å bevege oss I retning av de to som har høyere energitetthet og fremdeles nullutslipp, nemlig flytende hydrogen og ammoniak, så har Lloyds laget en rapport som påpeker at det ganske mye enklere å håndtere flytende ammoniak sammenlignet med flytende hydrogen fra en sikkerhetsperspektiv. Når det gjelder infrastruktur, du må gjerne få fylt på drivstoff og ha det tilgjengelig der du trenger det. Så må det bygges ut nesten fra scratch når det gjelder hydrogen og lading. Ammoniak har en omfattende infrastruktur allerede som Rob var inne på, men den jo ikke da kvalifisert for shipping ennå. Og så kommer vi til økonomi da. Og det klart at grønne løsninger nærmer seg fossilt, men Rob nevnte at man kanskje trenger så mye som $250 per tonn I CO2-pris. Og det avhenger jo litt av kraftpris og masse forutsetninger, og litt lenger frem I tida så vil nok det være mindre, men fremdeles så har jo, altså, grønne løsninger dyrere enn fossil inntil videre. Men akkurat for dette temaet så det jo mest interessant, altså vi nødt til å finne en eller annen form for nullutslippsløsning. Så da det mer interessant, tenker jeg, akkurat nå for å finne ut av hvilke av disse nullutslippsløsningene best økonomisk sett. Og da kan man se på flytende hydrogen I forhold til ammoniak. Og da... Grovt sett regnestykker som vi da har satt opp viser at hvis du prøver å sammenligne både produksjonskostnaden
lagringskostnaden og transportkostnaden, så det ganske entydig betydelig rimeligere å produsere grønn ammoniak sammenlignet med å produsere flytende hydrogen. Det er mye rimeligere å lage det, fordi at tanken er mye enklere, og du skal ha det ned til et eller den skal ikke ned til minus 253. Du skal ikke holde det på 253, og da får du boil off, som du ikke har en problem med på ammoniak, og så videre. Og det er også dyrere å transportere på landevei eller på skip enn ammoniak. Så kostnadsmessig så vil ammoniak være en mye rimeligere løsning enn flytende hydrogen. Så det tilsier at man skal bruke det der det er best egnet. Og så er det litt interessant å se på kostnadene, for vi har vært litt inne på kostnadsbildet nå rundt shipping. Og nå skal jeg ta et lite blikk på et av de andre temaene som vi har snakket om. Jeg kommer ikke til å snakke om gjødsel, men det å lagre og transportere det rett og slett som et energilager og energitransport. Og det kan være interessant sett fra et norsk perspektiv. Hvis dere ser på grafen her, nå har jeg brukt en kraftpris på 25 euro per megawattime, 25 øre kilowattimen. Hvis du sammenligner den da med et marked som for eksempel har 50 euro per megawattime, det er ikke urealistisk å si at det ene kunne være Norge, fornybar produksjon i Norge, og det andre kunne være kontinentet. Så kan man si at hvis du produserer eller har en kraftpris på 25 euro per megawattime, så kan du kanskje produsere ammoniakken til i overkant av 80 euro per megawattime i energikostnad. Sammenligner du det da med hydrogen produsert, altså da har du hydrogenet komprimert og produsert, så da har du på en måte et sammenlignbart nivå, for du da har den er rekonvertert til hydrogen i dette regnestykket når du kommer fram til markedet, så kan det være sånn at vi kan eksportere hydrogen gjennom ammoniak som en hydrogenbærer og konkurrere med lokalprodusert hydrogen andre steder. Og lokalprodusert ammoniak, som dere ser, blir jo vesentlig dyrere når de har høyere kraftpris. Og dette betyr at Norge har et konkurransefortrinn som vi da kan utnytte til dette. Men denne grafen kan jo også da forklare, altså det er jo vesentlig billigere å produsere bare komprimert hydrogen sammenlignet med ammoniak. Og dermed så vil du jo ønske å bruke den løsningen der den gir best mening. Så for eksempel hurtigbåter og en del andre løsninger innenfor skipsfart. Og markedspotensialet for disse ulike produktene, hvis vi skal begynne å gjøre de grønne, så er jo det enormt. Det har vært nevnt tidligere, 180 millioner. Tallet mitt er kanskje et år gammel eldre enn det, så 170-180 millioner tonn gråammoniak som kan erstattes. Rob var inne på at IMO, eller at man kunne få et potensial på opp mot 600 millioner tonn. Vi har vel også sett beregninger som gjør at du kan ha 5000 TWh eller 950 millioner tonn som kan brukes for å dekke det globale potensialet. Og bare til offshore supply-skipene så var det en rapport som ble laget nå for Ocean Highway Cluster som indikerte et volumbehov for mellom 0,5 og 1 million tonn. Og vi vet ikke hvor mye dette vil koste i forhold til å lagre, eller hvor stor potensial er for eksport, men LNG-markedet er jo 1000 millioner tonn, røffelig, PT. Og vi har mange aktører på, og det som gjør Norge veldig godt posisjonert, vi har mange aktører i alle ledd av verdikjeden. Og her er det bare noen eksempler, det finnes mange, mange flere aktører, og det gjør at Norge er spesielt godt posisjonert sammen med vår rikelig tilgjengelighet på fornybar energi, så dette er en stor mulighet for Norge. Vi har lavere energikostnader og rikelig energi tilgjengelig, og selskaper som kan utnytte det. Så hvis vi skal summere dette opp, man er nødt til å ha nullutslipp fuel for å nå de mål som er satt i internasjonale avtaler. Grønn ammoniak har fortrinn. Yes, og jeg er ferdig med denne sliden. Grønn ammoniak har fortrinn. Enklere å håndtere, less safety issues, altså mindre sikkerhetsproblemer. Det finnes infrastruktur, og det er lavest kostnad. Og det er en stor mulighet for Norge. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Så ber jeg bare simpelt hen våre to stortingsrepresentanter som sitter og venter om å melde seg på. Trykker på kamera. Det er Liv Kari Eskeland og Else Mai Norderhus. Dere to skal være med, og der har jeg deg, ja, Liv Kari Eskeland. Det var kjekt, du er på Stortinget, du. Ja, da er jeg. Du sitter der nå, og da kan jeg egentlig bare begynne med deg, fordi at så kan jo da Else Mai Norderhus melde seg på etter hvert.
Hva førstidene har deg her, Liv Kari Eskeland, og du, vi pleier å ha med to stortingsrepresentanter på hver klimafrokost for å høre liksom hvordan man kan ta de temaene vi diskuterer videre politisk. Der har vi altså Else-Marie Norderhus og Liv Kari Eskeland fra Stortinget. Jeg begynner med deg, Liv Kari Eskeland. Du representerer jo på en måte regjeringspartiene siden du sitter på Stortinget for Høyre, og du jo en av de som har engasjert deg i tema ammoniak før denne frokosten. Og du ba jo om at dette skulle bli et tema i den hydrogenstrategien som ble lagt fram i går, så jeg begynner med denne. Den fikk jo sånn passelig lunken mottagelse, det kan vi være enige om. Teknisk Ukeblad skrev at dette er en svært uferdig strategi. Regjeringen vet ikke hva den vil med hydrogen. Og Lars Henrik Paarup Mikkelsen på Energi og Klima skrev at planen er uegnet som styringsverktøy. Hvordan kan dere på Stortinget gjøre denne meldingen bedre? Nå har vi jo hørt så mye bra her i dag om hvilke potensialer som ligger i dette med både hydrogen og ammoniak. Ja, altså, jeg synes jo at både hydrogen og ammoniak er veldig spennende energibærere. Vi vet at strøm alene vil ikke bringe oss inn i et nullutslippssamfunn. Og derfor så har jo flere enn meg ventet med spenning på denne strategien. Det som denne strategien i alle fall gjør, det er å stadfeste at hydrogen og ammoniak vil være viktig for Norge i forhold til å møte det nullutslippssamfunnet som vi er på vei inn i. Og for grønn skipsfart, som jeg har jobbet veldig mye med, så kommer det til å være et helt sentralt element. Og så la vi jo fram en grønn pakke forrige fredag, der vi la inn 3,6 milliarder, der 2 milliarder gikk til Enova. Og jeg forventer jo at når oppdragsbrevet til Enova skal skrives, så kommer hydrogen og ammoniak til å være to av de elementene som blir nevnt der. Så oppdragsbrevet til Enova det fra myndighetene, det blir viktig her for å sette press på å få inn en ammoniakstrategi eller få penger til dette prosjektet da. Ja, da tenker jeg kan være en viktig brikke. Så kan det godt hende at vi skal kikke på om det blir nødvendig med en handlingsplan etter hvert, men i første omgang så tenker jeg at denne strategien peker frem i forhold til at vi skal satse på hydrogen og ammoniak. Men tilbakemeldingen som kom i går tyder vel på at det er behov for noe ganske mye mer konkret, men jeg kan få deg til å svare på det siden du jo representerer opposisjonen her, Else-Marie Norderhus. Hva tenker du om den hydrogenstrategien og også delvis ammoniakstrategien som ble lagt frem i går av regjeringen? Ja, det er jo sånn at det er jo fint å si at man skal satse, men man må jo ha konkrete tiltak for å klare å nå målene. Og jeg er jo redd for at vi kommer bakpå her også, når det gjelder Europa, altså markedet og konkurrentene der. Vi er nødt til å være helt tydelige på å ha en aktiv næringspolitikk. Og når du ser kritikken i TU, så står det at dette vil ikke få et eneste hydrogenskip på vannet. Nei, altså en strategi er jo nødvendigvis ikke det, men det skal være innhold i den strategien som bidrar til at vi fra politisk hold skal ha tyngde og hjelpe til å skape både marked, bidra til infrastruktur og så videre. Så jeg vil jo si at det var rimelig slappt, men det som er synd da, det er jo at denne hydrogenstrategien kommer ikke til Stortinget. Så det at regjeringen ikke kommer innom med denne satsingen vil jo si at vi i opposisjonen kommer med eget. Og vi i Arbeiderpartiet har jo laget en Nordsjøplan som er meget offensiv, der vi har i hvert fall hydrogensatsing på, som en av de viktige satsingene. Og vi skal komme med flere forslag i forhold til det her, så vi får hjelp og Liv Kari. Jeg brenner litt hjerte for det grønne. Når man skal behandle de krisepakken i Stortinget, så kan jo også dette komme inn der. Ja, og da er vi mulig. Men da kan jeg gå videre til deg. Ja, etter at dere har hørt de innledningene som har vært her i dag, har dere blitt styrket i troen på ammoniak, grønn ammoniak som en viktig klimaløsning? Hvis du spør meg, så er jeg helt overbevist om at ammoniak kommer til å bety en viktig brikke i klimaløsningen. Og spesielt kanskje innenfor skipsfarten.
Det er jo veldig mange spennende prosjekter på gang. Og vi har jo, vi lager jo disse her pilot-E-ene for helhetlige hydrogenkjeder, der vi så på både produksjon, distribusjon og forbruk. Og det å få opp få volym i alle disse leddene som vil gjøre at kostnadene går ned, samtidig som vi er nødt etter hvert til å øke karbonprisen for å gjøre det sånn at disse fornybare løsningene vil være effektive. Og kostnads... Ja, ja. Nå er det jo sånn, Eskeland, at oljealderen er definitivt på hell, uansett hva man måtte mene om det, og det betyr at man må erstatte mye av den verdiskapingen som skjer i oljesektoren i dag med annen verdiskaping, andre arbeidsplasser. Kan produksjon av grønn ammoniakk bli en mulig ny industri i Norge, og hvordan kan dere som politikere hjelpe til med å forfatte dette her? Da man etablerte oljenæringen, så var det voldsom stor aktivitet i det politiske miljøet for å legge til rette. Hva kan man gjøre her? Ja, vi er jo godt i gang, og nettopp da å legge til rette for forskning og utvikling innen dette området er helt nødvendig. Altså det foreløpig er en ganske... teknologien omkring det er jo ikke nødvendigvis utviklet fullt ut, og derfor er da en del av den hydrogenstrategien peker på, nemlig at vi er nødt til å fortsette den forskningen og utviklingen. Og så etter hvert, så når volumene kommer opp, så vil kostnadene gå ned i forhold til elektrolysører og sånne ting. Så har vi jo kjempespennende visjoner, for eksempel som SEEDS har dratt opp. Dere ser for seg energistasjoner til havs, der en lager hydrogen, ammoniakk gjennom flytende havvind. Men igjen, vi har et stykke vei å gå i den industriutviklingen, og den skal vi gjøre på skuldrene til norsk olje og gass, fordi at det er der kompetansen ligger, og derfor er det nødvendig å opprettholde aktiviteten i leverandørindustrien på det området der stod til. Du nevnte dette med havvind, og man vet jo at danskene planlegger nå to kunstige øyer der man både skal produsere havvind og hydrogen. De har ingen olje- og gassnæring å trekke på, men allikevel er de kommet mye lengre enn oss. Så kan det være at man på en måte stoler for mye på at olje- og gassnæringen skal dra oss inn i dette nye? Kan det også være konserverende? Jeg er ganske sikker på at vi er nødt til å stole på at det er olje- og gassnæringen som skal være med og bidra til at vi skal komme oss over i det grønne skiftet. At vi skal greie, for det er de som sitter med kompetansen i forhold til hvordan vi skal bygge ut for eksempel havvind eller de flytende energistasjonene som vi skal ha til havs. Så de skal vi ha med oss hele veien. Fordi at det er de som har kompetansen på hva material vi skal bruke, hvordan vi skal konstruere dette her, etc. Hva tenker du, Else-Mai Norderhus? Er det olje- og gassnæringen som skal hjelpe oss over i hydrogen- og ammoniakkalderen? Og hva skal det ta til? Hvilke krav dere setter fra politisk hold? Jeg tror det er viktig at vi som politikere nå tenker oss litt om, og vi må tenke ganske fort, fordi at vi er i en situasjon nå der krisemilliardene ruller ut. Jeg er opptatt av at de milliardene skal brukes til fremtiden og ikke til fortiden. Det at det er viktig nå å bidra til at leverandørindustri kommer seg gjennom det her, er kjempeviktig. Det at oljeaktørene og eierne kommer seg videre er også viktig. Men hvis vi skal lite på at de skal være det som drar oss inn i fremtiden, så må vi hjelpe til så at de kan sette snuten sin dit nå. For aktørene er proaktive, men politikken henger etter. Og jeg mener at mulighetsrommet nå er her til å klare å satse på de grønne næringene. Vi er nødt til å få en investeringsbeslutning på karbonfangst og lagring. Vi er nødt til å ha en skikkelig satsing på flytende havvind. Hvis ikke vi klarer det, så er det jo rett og slett flaut. Når det gjelder hydrogensatsing og i forhold til å ta og lage ammoniakk og så videre i forhold til hydrogen, så tror jeg at vi har kjempemuligheter, men da må vi jo ta sjansen når det er her. Statsbudsjettet fremover kommer til å bli mye tøffere,
For vi har ikke 100 milliarder å kaste etter noen som helst. Det er helt sikkert, fordi at når markedet går ned i oljesektoren, så vil jo inntekten bli lavere. Og da får vi ikke alle de tingene som vi ønsker oss. Men akkurat nå, for å klare å få den grønne overgangen, så burde vi lagt inn nok penger til å få satsinger innenfor det her. Ja, og det var et spørsmål til. Dere som, et øyeblikk, Eskeland, dere som sitter og hører på nå, dere må sende, gjerne sende inn spørsmål her, så kan vi enten svare på de skriftlige, eller sende de med, publisere de etterpå, så bare gjør det. Men nå skal du få lov til å svare, Eskeland, og så bare en liten ting til. Vi får ikke kontakt med Ragnar Dæhlie fra Felleskjøpet, men det vi da kan gjøre, hvis vi ikke får han på i denne sendingen, er at vi gjør et intervju med han etterpå, så vi hekter på filmen til slutt, sånn at han også blir med når dere får den på meg. Så da var det deg, Eskeland. Ja, og det er jo nettopp denne grønne pakken på 3,6 milliarder som vi la frem forrige fredag, som skal være med og bidra til å komme oss over det grønne skiftet. Vi har nå foreslått 2 milliarder til Enova, som vil være et veldig, veldig viktig virkemiddel i forhold til å ta disse overgangene her. Kan jeg si noe om det? Altså, du sier 3,6 milliarder, men det er 1,2 milliarder i året i tre år. Sånn at det er ikke en kjempesatsing vi får i år, men det er spredt utover. Og det er veldig lite nye satsinger. Så jeg tror vi må være med å spisse det her enda mer, slik at vi faktisk får hjelpe til å få til et hjemmemarked som kan bidra til at vi får eksportert våre gode grønne løsninger fremover. Men akkurat ja, hvordan kan politikken være med å lage et marked? Fordi at nå har man jo sett bare et poeng der, at i mange år så har jo både Equinor og norske myndigheter ved politikere farta Europa rundt for å lage markeder og finne kunder til gassen. Hvordan kan man sette samme trykket på hydrogen og ammoniak? Være med å lage markeder og være med å finne kunder? Man kan jo begynne med seg selv. Det kan jo være viktig å se på hvilke muligheter vi har her. Og så tenker jeg at den eksporten vi har i forhold til gass i dag, det går jo stort sett til England, og det går til kraft i forhold til det. Så jeg tenker at vi har jo massevis av muligheter til å ta på land gassen og gjøre det om til hydrogen. Og så kan vi bidra til at vi ser jo Rederiforbundet er meget offensiv i forhold til hva de ønsker å ta tak i de klimamålene som ligger. Og hvis vi samkjører oss med dem og får laget både båter og bygdombåter som gjør at vi får bruke en grønnere fuel, så er jeg helt klar for at både IMO kommer til å hjelpe oss, og at markedet er der om vi klarer å finne de beste løsningene. Og så tror jeg vi skal være gass til hydrogen, det er jo blå ammoniak. Så er det deg, Eskeland? Ja, jeg tror vi skal være veldig glad for at resten av Europa også har en satsing på hydrogen. Og de jobber nå med, det jobber med en hydrogenstrategi i forhold til å få opp hydrogen som en viktig energibærer. For da å få opp volym, få opp at det er flere som jobber med det, da vil også tjene oss i en sånn satsing som vi står fremfor. I Australia så prøver nå BP Lighthouse ut en løsning der store mengder sol kombinert med store mengder vindenergi skal gi strøm som da kan fremstille hydrogen og videre ammoniak. Og infrastrukturen for ammoniak ligger jo der siden dette også brukes i gjødsel. Og mange steder i verden så er man godt i gang med noe knyttet til ammoniak. Så dere har svart litt på hvordan dere kan tenke dere å sette trykk på dette for å få oppfarten, men jeg skulle gjerne hørt litt mer. Ja, jeg kan jo si litt i forhold til at, ja, sa du litt hver gang. Norderhus, du kan først. Ja, sorry. Jeg tenker bare at det er viktig å ha en helhetlig plan på det. Og jeg mener jo at vi må bruke det statlige eierskapet i denne situasjonen her. Hva kan norske statlige selskap som er innenfor det området her være med å bidra? Hvordan kan vi legge opp løpet sånn at vi kjører et offensivt løp både offentlig og privat aktører her. For jeg tror at hvis vi skal brette opp armene sånn som du sier nå, så må vi nødt til å bruke det apparatet vi har. Vi har og jeg tenker hvis vi skal utnytte de mulighetene og det potensialet som ligger langs kysten, så må vi også ta tak i det. Eskeland?
Ja, igjen, da at det er flere land, flere kontinent som ser på disse mulighetene, tror jeg bare vil være et viktig bidrag for å få opp interessen for det, for å få ned kostnadene på de elementene som skal til for å produsere ammoniakken. Og så vil vårt største fortrinn være sannsynligvis innenfor maritim industri, hvor vi ligger mange hestehoved framfor veldig mange andre land i forhold til å produsere de motorene, de lagringssystemene på skip som kan brukes for å frakte og for å utnytte ammoniakken. Så det er nok innenfor den maritime industrien vi vil ha vårt største fortrinn. Og så får vi bare akseptere at vi er nødt til å kjøpe de lastebilene og de andre transportmidlene som vil forbruke ammoniak, for da å få opp forbruket vil også være ammoniak og hydrogen, for da å få opp forbruket vil også være en viktig faktor her. Det er kommet inn et par kommentarer, og det ene går på at oljesektoren og det grønne skiftet, de store pengene brukes jo fortsatt på ny olje og gass. Har du noen kommentar til det, Nordahus? Ja, jeg er enig. Det er akkurat det som skjer nå. Og jeg vil ha ja takk begge deler, og jeg tenker at det er egentlig et lite risikoprosjekt det vi gjør i forhold til krisepakka, i forhold til olje. Hva tenker du på? Da tenker jeg konkret på oljeskatten, fordi at man legger opp til at man skal gi ut penger nå i forhold til skattelette, men så skal man få tilbake igjen. Men usikkerheten er jo i forhold til pris og marked fremover, så er jeg usikker på hva man får tilbake igjen. Så jeg er jo redd for fellesskapets sine penger, hvordan man bruker dem. Og jeg mener i hvert fall at det er viktig å bidra til at man får en stor del av den satsingen fremover skal være grønn, og at vi klarer å legge inn kriterier som bidrar til at vi klarer å bygge videre på den kompetansen som vi har, og at den skal nå bli med inn i nye næringer. Så det er utrolig viktige avgjørelser som tas nå, og det her er ikke småpeng. Og utfordringen kommer til å bli... Men her sitter jo Arbeiderpartiet med nøkken til å få avgrense den risikoen, eller den klimarisikoen staten er i ferd med å ta, da, hvis man endrer oljeskatteregimen nå. Ja, det er helt riktig, og derfor er det en ganske viktig diskusjon man tar både internt i partiet og hvordan man lander det for å få flertall i Stortinget nå. Men det å få et grønt perspektiv på det, og ikke bare skattelette, det er utrolig viktig, spør du meg. Og dette, ja, nå skal de jo sette seg til forhandlingsbordet igjen klokka 11, så det blir en veldig spennende dag i forhold til å få landet denne pakken. Og jeg håper jo at vi greier å få til gode politiske forlik her, der både Arbeiderpartiet og regjeringspartiene står sammen, fordi at det vil være en trygghet for alle. Og så er det jo bare å huske at per i dag så er det 200 000 som jobber innenfor norsk olje- og gasssektor med leverandørindustri i baklandet. Så vi er nødt til å greie den brua og få den overgangen så god som mulig. Og da, men vi skal leve av norsk olje og gass i mange tiår enda. Så da må vi ha med oss, og vi må ha en leverandørindustri som kan håndtere alle de modifikasjonene og det som er nødvendig for å holde olje- og gasssektoren gående. Men de ansatte må ha en oppgave etterpå. Det er det som er viktig, og vi kan ikke bare snakke om grønn omstilling. Vi er nødt til å gjøre noe med det. Ja, da må vi bruke ganske mye penger på det nå. Men så gjelder det jo da som en avslutning og avrunding her å si følgende. Det er jo det at man skal passe seg for å bruke de pengene man allerede har tjent på norsk kontinentalsokkel, eller de verdiene som ligger der, til å investere i noe som er veldig usikkert. Det er vel det store dilemmaet i Stortinget nå. Og så vil jeg takke begge dere to, og Liv Karin Eskelund. Eskeland, du var jo den som på en måte poppet opp først når jeg søkte på ordet ammoniak og stortingsrepresentant, for du er jo en av de som faktisk har tatt tak i dette temaet. Så fortsett med det, og det samme gjelder deg, Else-Mai Norderhus. Takk for at dere var med. Dere er kommet til et par spørsmål, så fint om dere svarer på de i chatten. Og så får vi da til et intervju med Ragnar i Ragnar Dæhlie fra Felleskjøpet, som vi hekter på denne filmen etterpå. Dette var siste klimafokus før vi tar sommerferie. Tusen takk til de flere hundre som var med og så på, og ikke minst takk til dere gode innledere og debattanter som var med å belyse og
driver med kunnskapsdeling. Tusen takk, og takk til Kavli-fondet som støtter vårt prosjekt. Takk for i dag.